Hei alle kunstnerknapper! I dag skal vi lære å tegne en blåval. Hvis videoen går litt for fort, så har du lov til å trykke på pauseknappen, og da kan du jobbe steg for steg, helt i ditt eget tempo. Da jeg ferdig å tegne, og da det bare én ting vi mangler, og det farger. Da kan du velge om du har lyst til å herme etter mine farger, eller om du har lyst til å bruke din egen fantasi. Da håper jeg du har hatt det morsomt med å lage litt kunst her på Kunstnerknapp, og så ses vi i neste video. Ha det bra!